Da venter vi bare på dommer Stian Jensen Pettersen til å sette I gang. Han har med seg Eirik Glomseth og Theo Kvandal Sevestre på hver sin linje. Der vi I gang. Den lange kommer tidlig I bakrom. Salo heldig. Vålerenga setter på turboen med en eneste gang. Sarawi tilbake til Oppsal. Israelsson. Spiller I seg fint ut. Oppsal på vei fram. Har masse plass. Kan prikke det legget. Det gjør han også. Se der da. Nesten så ballen fri. Går rett I strupen på Ørnhorten. Nydelig spill. Taubo. Skulle tro det startet med en spiller mer her, Vålerenga. Det powerplay. Tilbake til Holme. Oppsal. Nesten så de bryter der, Ørnhorten. Fra Holme. Godt vekkspill av Fuglem. Rolig det ned Vålerenga. Holme som skal sette I gang. Henter Israelsson. Svensken som har vært innom A-laget. Syv anledninger. Så det Benjamin Salo. Drar med seg stopperkollega Knudsen. Presser det han har. Der VIF-angriperen. Finner I ballen. Høyt I banen. Tilbake til Holme. Begynner på nytt igjen. Vålerengas rekruter. Så de bryter. Kontringssterke Ørnhorten. Lange mot Werni. Blir spist opp av Salo. Den skummel. Så da kan Ørnhorten sette på turboen. Får se hva de har å by på. Kravjek. Får lagt inn også Kravjek. Det godt gjort det. Og så det et skudd. Det Suarez. Som ikke får noen ting ut av det. Vi noterer en halvsjans til bortelaget. I mellomrommet der Sarawi drar med seg Oppsal. Det legger godt. Tanken helt glimrende den fra venstrebekk Oppsal. Spilt I tre minutter og det har vært full fart I begge ender. Slutt tilbake hos keeper Solberg. Klinker den over linja. Da blir det verre for Kravjek å gjøre noe med saken. Israelsson nede og henter. Igjen.
nesten så han finner Israelsson, men så går han seg bort I stedet. Så det Kravjek. Han går hele veien. Skuddet fra Kravjek. Veldig godt forsøk det fra Kravjek. Sjuåringen har definitivt futt I støvelen. Så presses det høyt. Keeper på tynn is. Og så går det hurtig andre veien. Her kan Werni sette på turboen. Gjør også det. Fin passning. Det gjør han veldig bra. Men så blir de spist opp. Ikke noe frispark, mener dommer. Så da, ny passning med feil adresse. Spiller fint videre også, og så skuddet. Det en kjempesjanse det for Sarawi. Passningen slippes I helt riktig sekund. Så det en god redning fra keeper Solberg. Vålerenga kaptein var svært nære. Så får vi se hva de kan skape ut fra et corner. Første stolpe. Der da. To offensive lag. Det der en kjempesjans. Slått på første stolpe. Ingen som følger løpet. Men utenfor stengene til glede for Ørn Horten. Det viser seg fint ut. Uheldig av Ørn Horten. Så bryter de igjen. Drar med seg Vedal selv. Har vært først og fremst feilpasninger som har vært årsaken til sjansene vi har fått. Får vi se om han får rekker den Barami. Tørnby. Kommer den lange mot høyrebekken. Legger igjen. Det godt gjort det. Salo. Ruller de opp her. Finner ikke den nødvendige meteren. De trenger nå Ørn Horten. Så det Salo sin tur. Fin kule. Tre hvitkledde inn I feltet også. De spiller seg nærmere og nærmere. Legget kommer. Det helt uten adresse. Der bygger de seg opp meter for meter bortelaget. Den lange. Den glimrende mot Werni. Werni mot Salo. Der Salo borte. Han bestiller en burger I kiosken. Men han rekker å spise den opp fort og tilbake på jobben. Godt gjort det av Benjamin Salo. Ny lang kule mot Kravjek denne gang. Legger ned den briljant. Da Oppsal borte. Motsatt det plass. Skuddet der da. Det en fin mulighet av Suarez.
Så han innenfor og henter kule. Veldig lite fysene på å slå den lange Vålerenga. Rekker den. Så det misforståelse. Den kjemper tilbake kula. Gravik igjen. Mye involvert. Og det nære. Får tilbake igjen. Kan de begynne på nytt. Og så det umotivert. De spiller med veldig liten risiko. Eventuelt veldig stor risiko. Dette vil straffe seg. Hvis de ikke tar det opp et hakk, så det Kravik igjen. Får slått inn også. Så kommer den forløsende. Klareringen fra Oppsal. Nærme nå for Ørn Horten. Patros tilbake til Vedal Kjøl. Fått litt kampen inn I sitt eget spor her nå bortelaget etter en intens start. Fra vertene. Den skummel. Knudsen. Tilbake til Salo. Vålerenga ligger I en 4-4-2. Ganske stram formasjon. Og så det Kravik. Nydelig passning. Legge. Den går hele veien. Jørgen Jonsen, han våken. Skal spille seg ut for enhver pris. Blir de reddet av en hens fra Turnby. Lange igjen. Her Olaves først. Olaves Fuglem. Salo sin tur. Tilbake I Norge etter flere sesonger I svenske Göteborg. Fint kaste. Der Knudsen foran og bryter. Lang mot Werner. Salo først på den igjen. Tørnby nå. Knudsen kommer den lange. Krisnes heldigvis på jobb for Vålerenga. Den går ikke for Bjørn Horten Søyrebekk. Vi nærmer oss kvarteret spilt på Intility Arena. Begge lag har hatt en sjanse hver. Vålerenga hadde en fin dobbeltmulighet tidligere. Nå det Ørn Horten sin tur. Så får de frispark imot.
Vålerenga kan puste lettet ut. Et Vålerenga-lag da, som allerede før forrige runde var klare for opprykk. Etter deres 6-0-seier mot Halsen. Nå leder de med 10 poeng, og det to kamper igjen. Nytt frispark, denne gang favør bortelaget. Begynner å dukke opp litt tilskuere også på arena. Det som et toppoppgjør å regne. Førsteplass mot andreplass. Bryter de med Sereba. Tjørnby skjønner den tanken der. Her da, Sarawi. Og så det muligheter. Glimrende. Og så det alene med keeper. Her da, Vålerenga. Og så det 1-0. Det var ikke mer som den skulle til enn en herlig passning fra Sarawi. Og Taubo. Han Taubo, unnskyld. Ikke vond å be. Passning fra Israelsson. Sarawi gjør det veldig enkelt. Og det touchet der da, fra Taubo. Alene med keeper. Han sikker som den klisjéfylte banken. Og serielederne og serievinnerne, de bare fortsetter å male på. Elias Taubo, altså. Hans syvende mål for sesongen. Har en enorm fart, 19-åringen. Norgesmesteren, scoring 3, Elias Taubo. Pasning 19, Osame Sarawi. Her da, kombinerer de fint. Så det Vedal selv. Klinker den inn. Og der nære. Veldig fine tendenser i det angrepet der fra bortelaget. Den går hele veien. Elias Taube altså. Først det Israelsson. Det går på få touch. Den touchen der genial. Så har vi Rykke. Som å se på FIFA. Avslutningen bunnsolid. Fortsetter de med spillet på risiko i de bakre ledd her hjemmelaget. Den skummel. Heldig med den keeper Jonsen. Her det en mulighet. Tørnby. Skuttet fra Tørnby. Og det stolpetreff. Kjempesjans. Blir tatt litt på senga der Jonsen. Litt for hardhent. Benjamin Salo mot Verni. Skuddet der. Kjapt skudd i steget. Ser ut som han har som delvis kontroll i hvert fall. Jørgen Jonsen. Stinga der nærme. Rovina. Den skummel. Mye feilpassninger nå i begge lag. Det et Ørn Horten-lag som på ingen måte kan si seg fornøyd akkurat nå. Det kun 2 poeng ned til Ullern. Det nok et lag de ønsker å holde bak seg. Så her det fortsatt poeng å spille for.
Salo tillbaka till Knutsen. Fina passningar där. Då kan de sätta på turbon, gör också det. Så är han tuff I duellen där. Israelsson. Bara han får ingenting ut av det. Lange fra Jonsen mot Solberg Årstad. Slipper du den Kravjek? Det gjør du ikke. Kanskje god tid her, Oppsal. Går han seg fast? Nesten. Så Kravjek vinner tilbake kula. Gått inn der Verni toppskorer på laget med 19 kasser så langt for rekruttene til Vålerenga og så det igjen en feilpassning Holme en reddende engel fin kule og Flyter det bra I Ørn Horten. Rovina med kula. Ror det hele helt ned. Nærmer oss halvspilt. Første omgang. Elias Taube som fikk satt skåringa for hjemmelaget. Skal spille seg inn I det trangeste av rom Ørn Horten. Motsatt ligger Vedal Kjøl og skriker etter kula. Så det ny feilpassning, Vålerenga denne gang. Det en fin flikk og får også lagt inn. Der det ingen. Her da, Kravjek. En mot en, mot Holme. Kjempe og fighter. Får også et hjørnespark, og det gode muligheter det for Ørn Horten. Sender fram det de har av luftskyts. Se opp for en Benjamin Salo. Se opp for... Thomas Knudsen. Kravek. Pumpes inn. Der da. Rett I klypen på Jonsen, som setter I gang hurtig. Den ser Taube ut som han ikke rekker. Og dommer blåser på den. Og det nære fra gjestene.
Bjørnby. Drømmer seg Salo. Kravjek. Pakkes inn av Holme. Tre mot en. Det som regel feikt. Fint spill. Nesten så han roter seg bort der Vedal selv. Se her da. Kombinerer fint nå. De spiser seg nærmere og nærmere. Målet til Jonsen. Vedal selv. Får lagt inn også. Godt gjort det der. Sarawi legger til Taubu. Han går seg bort og Fuglem tar den defensive jobben også. Ballsikre dette Ørn Horten-laget, glad i å sette opp trekanter, spiller rundt motstanderen, bruker tida. Kommer den lange, vært mye involvert her, høyrebekken til Ørn Horten. Motsatt er det masse plass for Fuglem. Får også kula der. Barami. Kun Kravjek inne i feltet. Avhengig av å spille seg inn gjennom midten her, Ørn Horten. Klarer ikke å fylle opp nok folk. Tvinges til å begynne på nytt. Vålerenga ligger med alle mann innenfor 35 meter. Her er det Kravjek som får kula til slutt. Ønsker å gå rundt der. Det går ikke. Masse plass nå for Vålerenga. Kjemper iherdig der, Werner. Werni, unnskyld. Vedal kjører igjen. Han har vært en av de med mest kule. Her er det mellomrom. Så er det misforståelse. Klarer de å fortsette å finne det, de meterne de trenger, så blir dette veldig skummelt med Vålerenga-øyne. Nærme og treffer lagkamerat Patros. Tilbake til keeper. Werni tar pressjobben helt alene. Nervø av tidligere Lillestrøm-spiller Peter Werni. Det en fin kule. Så er det centimeter om å gjøre. Har den nødvendige roa. Spiller nummer 18 hos Ørn Horten. Finner de passningene som ikke alle ut på her hadde funnet. Og er trygg med kula. Nok en gang her. Benjamin Salo.
Her Tørnby. Fin kule. Så bryter Vålerenga. Rett tilbake. Dette kan bli en lang omgang hvis det skal fortsette sånn for rekruttlaget til gutta fra Oslo Øst. Der da. Så Berni får en gratis mulighet. Vi har bikket 30 minutter spilt. Fortsatt 1-0 til hjemmelaget. Kjemper seg inn der ved Dahl kjøl. Mulighet nå. Trekker seg ned til linja for et skudd også. Så han får seg I avtrekkeren der, Barami. Veien frem til det jo godkjent den. En mot en mot Holme går hele veien. Der burde skuddet kommet. Så går de nesten seg fast igjen her, Vålerenga. Og den helt frekk. Blir det unøyaktig. Så det en ny passning som går til feil adresse. Det mye rør ut på her. Så det gule kortet til Sander Haugård Verni. Dagens første gule kort til denne kampen. Spilt seg mer og mer inn I kampen her bortelaget etter en frisk start av de blokkledde. Så det ikke ufortjent hvis det kommer en utligning. Israelsson. Helt tilbake til keeper. Kule. Vedal selv. Ønsker å gå helt ned til linja. Får jo også gjort det. Godt legg. Der da. Og så det mulighet for Tørnby. Fresk mulighet det. Taube går seg bort. Ny mulighet. Det blir meget svagt. Kommer det spillebytte faktisk fra Vålerenga. Det det målskårer Taubu. Elias Taubu som går ut. Fikk seg en kilevink tidligere. Og inn kommer spiller nummer 20,
Det Amel Muratovic. Hvordan har han foretatt et spillbytte? Ut 30, Elias Taubo. Inn 20, Amel Muratovic. Da fikk vi kun sett rykket til Taubo en gang. Det resulterte også I en scoring, så han kan jo si seg fornøyd med den halvtimen han fikk. Så bryter de. Her kan de sette på superturboen. Så går de seg fast. Nok en gang hjemmelaget. Det ikke mye som skal til før målsjansene florerer. Kravjek. Alltid fysen på å løpe. Gjør jo det glimrende. Så det upresist som gjengangeren I den første omgangen her. Sarawi går seg fint løs. Får også frispark. Lykker den Verni mot Salo. Får han også frispark faktisk, og da kan de vise fram sin dødballstyrke. Hadde en kjempemulighet tidligere I omgangen. Får seg en liten kilevink fra den høyreiste stopperen til bortelaget. Se her da. Piskes inn. Midten av feltet. Klatteres. Dommer lar den bare gå. Så kan Kravek sette på farta. Farawi gjør en glimrende jobb. Viser vei som kaptein. Spilte minutter. Fortsatt tid for begge lag og endre resultatet. Nesten. Verni tar den tunge jobben. Det dagens første offside også. Den det bare Ami som fikk gleden av å sette I gang. Hold med. Og helt frekt det touchet der. Så passningen mer glimrende. Oppsal. Nesten så de kombinerer seg ut. Sereba får ikke kontroll på kula der. Fuglem sin tur. Gjør det glimrende. Ingen I feltet som mulig å spille til, så da må du gå hele veien da. Beste keeper. Da kommer den lange.
Så det masse plass. Får etter hvert kula også. Så mistes den, og så det rett tilbake. Mye slurv. Og en ny passning, som ikke akkurat kompisverdig. Fuglem igjen. Spiller seg ut, ønsker å gå rundt. Kravjek nå. Kommer den lange mot keeper. Får til slutt kontroll på den. Israelsson ønsker kule. Får også den til slutt. Det altså på centimeteren hver gang. Og så får han frisparket akkurat som han ønsker seg. Det Ørn Horten. Setter hverandre i farlige situasjoner nesten hver gang Vålerenga forsvaret. Da får bortelaget en gratis mulighet på dødball. Spennende å se her da. Fatten til Tørnby. Fatten til Brovina. Legger inn. Så det Salo som vinner den. Ingen vil ha den kula. Kaos i Vålerenga-forsvaret. Ligger den inn til Salo som vinner den. Så det ingen som vil ha den. Og kaster det i støppelbøttene i vindlaget. Skal dere ha. Har de en sjanse til i seg Ørn Horten? Den ikke dum. Fuglem. Her det muligheter. Kommer seg ikke hele veien. Og et etterlengtet pust i bakken for Vålerenga. Tilbake til Jonsen. Han har også vært veldig mye med ball i beina. Stusser den. Det glimrende. Salo og Verni, de fortsetter å kjempe. Så har vi nå tilbake til Levernes. Oppsal har tatt turen fram. Og så det en herlig tunnel. Uten sluttprodukt. Det bare rør igjen. Ut fra keeper. Det en liten mulighet mot Kravjek. Jonsen offensiv. Så fast. Hadde ikke helt troa på det selv heller. Det Solberg Årstad. Svaret sin tur. Finner Tørnby. Og så blåser dommer av første 45. Vi straks til.
vi I gang igjen med andre omgang. Denne gangen det Bjørn Horten som går rett I strupen på Vålerenga, som også har gjort to spillebytter I pausen. Vålerenga har fått to spillebytter ut 33, Oskar Oppsal inn 5, Hans Jakob Thomsen, og så ut spiller 22. Fredrik Holpe inn 13. Knudsen, muligheter nå for Ørn Horten. Får du skutt også da. Drar seg inn. Det godt gjort her da. Rett på keeper. Det veldig nærme av Barami. Vi har fått dagens tilskuertall. Veldig god mulighet det. Keeper Jonsen står der han skal stå. Frisparket etter hvert Muratovic. Vålerenga spiller ut bakfra, sånn som de har gjort hele første omgang. Fortsetter å være litt for upresise. Og det står altså 1-0 på matta her til scoring av Taubo. Vinner den tilbake der Bekk Risnes. Levernes. Verni får forlenga den til Muratovic. Der du litt for sent ute, Bekk Risnes. Frispark favør Ørn Horten. Her da, Verni. Muratovic sin tur. Får ikke bare kula tilbake der, Verni. Så kommer skuddet. Det blir for svagt. Vålerenga har også brukt opp alle sine tre bytter. Og det etter spilte 45 minutter. Verni først på den. Masse rom. Muratovic ikke rask nok for den. Rotet til start på kampen fra begge lag. Solberg Årstad går seg fast. Sarawi. Helt frekk detalj igjen fra Sarawi. Han en meget teknisk midtbanespiller. Israelsson. Evernes. Den blir nesten upresis. Det går på centimeteren. Jonsen får en ny mulighet. Sarawi. De har flyten over Vålerenga. Det en interessant kamp å følge. Så bryter de.
Har med seg masse folk offensivt også. Får han lagt inn der. Vedal kjøl. Her da. Suarez. Moakrommet mot Kravjek. Så flagget oppe. Første spillebytte I dag, det var Elias Taubo. Som måtte gi seg etter en kjenning. Men før han ble byttet ut, så var han alene med keeper. Her da. Krisnes, det du glimrende. Ørn Horten bryter foran. Sender fra med masse folk. Fuglem. Barami. Så det nok en offside. Barami denne gang. Krisnes igjen. Etter slenger. Berni. Blir tatt til slutt. Så det Sarawi. Da Salo borte. Der han også med seg Muratovic. Men... Offside-flagget holdes oppe. Den bør du klare å se, Muratovic. Står fortsatt 1-0 ut på matta her. Det en scoring av Taubo, som byttet ut. Det touchet der glimrende. Alene med keeper. Sikker som aldri før. Ørn Horten på en Vålerenga taktikk. Høy risiko I de bakre ledd. Kommer den lange. Kravjek tar pressjobben. Thomsen nede og henter. Sarawi nå. Masse rom for Vålerenga. Bekk Risnes. Den passningen der blir upresis. Da stopper også angrepet. Knudsen tar over. Drar med seg midtstopper kollega Salo. Mye skader. Preget hans opphold I Göteborg. Vi ser at talentet der. Nok til å ta turen opp igjen på et høyere nivå. Fortsetter å jakte her Ørn Horten. Israelsson trygg med mann I rygg. Dytter bare unna Kravjet, så tar han et brassespark. Frispark imot. Begynner å bli litt temperatur ut på her også. Israelsson holder seg til ryggen etter det brassesparket. Det går seg fast, og så det frispark til Vålerenga nok en gang. Sarawi nå.
ut I till Ingemansland. Bjørn Hortenlag som har starka traditioner var tidigast var senest I Obosligan I 2003. Vålerenga fortsätter att gå sig fast. Fuglem tar över. Bjørn Horten har haft mye av ballinnehavet, men mangler de store, store mulighetene. Klarer å vinne ballen I gunstige posisjoner. Men det siste tredelen det stopper. Finner mellomrommet, det godt gjort. Tørnby. Fin kule fra Tørnby. Får ikke kula Patros. Legger inn. Der da. Nesten. Så Barami helt på riktig sted. Den kula fra Tørnby der veldig bra. Vanskelig å time løpet når det tar så lang tid fra høyre bekken. Og så det 2 meter. For mye til høyre. Så det mye rør igjen. Kravjek sin tur. Dette kan de ikke fortsette med hvis de vil beholde ledelsen. Tommy Berntsen må nok stramme opp gutta et par hakk. Så kommer det baklengsmålet fortere enn Svint. Veldig snodig andre omgang. Det har vært mye stopp I spillet. Mye feilpassninger. Ser ut som det kommer et nytt spillebytte. Dagens fjerde bytte for hjemmelaget. Det Sereba som går ut. Og Melkior som kommer inn. Ønsker vel å få brukt hele troppen I dag på når seieren allerede innkassert. Finner de mellomrommene de trenger. Nå det Sarawi. Heter etter Muratovic. Finner også han. En mot en. Det blir offside. Det enkel jobb for linjemann. Helt funnet flyten Amel Muratovic. Hatt sine muligheter, men litt for hissig på grøten. Her det Ørn Horten som tar kommando igjen. Lang kule, bakre mot Fuglem. Det blir upresist.
Tjørnby, Ramos og Suarez langs bakken denne gang. Motsatt det masse plass. Kravjek legger inn. God tanke det fra Kravjek. Tidligere Annebu-spilleren. Vi har bikket timen, spilt på Intility Arena. Mellom første og andreplassen I divisjonen, I hvert fall før dette oppgjøret. Så her vi nå, nede og henter. Plass her nå. Fin kulhet mot Fuglem. Svare senter. Det en enda mer glimrende passning. Fuglem får nesten lagt inn. Men linjemann, han oppe med flagget sitt. Nok et offside. Det står 2-1 I offside til bortelaget. Verni Osalo fortsetter å kjempe. Internduell. Så det en ny feilpassning. Vi begynner å nærme oss tresiffra antall feilpassninger. Suarez, der midtstopper Pedersen borte. Og mann fra Portugal får et frispark. Det ligger nede også der Nuno Suarez. Kjenner den. Kom til klubben før 2018-sesongen. Tidligere spilt for Campeonato. Mangler fortsatt litt etter fjorårets statistikk. Hvor han fikk med seg 10 skåringer. Forløpig ligger han på 6 I tallet. Ikke noe gult kort, mener dommer. Gå gjennom nesten hele feltet. Så kan Vålerenga sette på en kontering. Tilbake I Ørnhotten sine føtter før det bytter eier igjen. Sarawi går med kula. Vanskelig å ta for en kula også. Måtte 4 stykker til. Så Suarez tilbake på matta igjen. Knudsen.
Fint gjort av Rovina. Barami rekker ikke den kula. Muratovic rett I beina på Barami. Knoter seg litt I angrepsspillet til Ørne Horten. Kommer det et nytt spillbytte. Denne gangen det gjestene sin tur. Da det Kravjek som har løpt sine siste meter. Han har hatt en god kamp. Inn kommer spiller nummer 22, Dennis Gjengar. Spennende å se hva han kan tilføre dette Ørn Horten-laget. Her det plass motsatt. Får også vært etter hvert kula. Vedal kjøl. Ørn Horten har fått han å spille bytte. 87, Alex Kremlin. Fint gjort. Suarez. Får du skutt Suarez? Gjør det! Åh, I Suarez stolpen! Ut av ingenting kommer skuddet til Nuno Suarez. Fint gjort av Tørnby I forkant. Her da. Rett I blokka denne gang. Og lever de farlig I hjemmelaget. Så det nære. Fått blod på tann. Nå gjestene. Det det definitivt nærmeste de har vært. Ny mulighet. Kaptein Knudsen går nesten hele veien. Får du skutt der Suarez? Den en centimeter til høyre. Så det scoring. Han fortsetter å kjempe. På ingen måte bestevenner Benjamin Salo og Sander Werni. Veldig frisk etter at han var ute med en ødeliten skade. Går hele veien også. Rett I klippa på keeper Jonsen. Israelsson sin tur. Knudsen mot Werni. Ballen ute av spill. Ikke fått det helt til å stemme I dag. Sander Werni, tidligere Rælingen spiller. Det vi nærmer oss 70 spilte minutter. Stillingen fortsatt 1-0. Skåring av Taubo. Som gikk ut med en skade etter cirka 30 minutter spill. Israelsson henger etter, tar et frispark for laget. Patros drar med seg Vedal kjøl. Suarez denne gang. Skuddet fra Suarez! Så den inne et ørelite sekund. Jørgen Jønsen har nok tilsynelatende god kontroll. Virkelig fått opp
dampen her mannen fra Portugal. Vålerenga fortsetter å spille seg ut bakfra til semi-suksess. Muratovic ikke hatt et knirkefritt innhopp. Høyre vingen. Israelsson nå. Finner Pedersen. Som et Vålerenga-lag nå som ser dette som en transportetappe. Får de med seg tre poeng herfra, så det en glimrende innsats. For nå det Ørn Horten som sitter i hovedsetet. Ned og henter igjen Tørnby. Fin kule det. Vedal Kjørt får presset fram et innkast. Høyt I banen. Patros nå. Suarez. Flagget holdes nede. Masse plass nå for Suarez. Det mannen å gi en meter med rom? Tydeligvis. Det har vært mange profilerte fotballspillere og A-lagsspillere innom dette Vålerenga 2-laget I løpet av sesongen. Blant annet en Felix Horn Myhre. Og en Kamara, Nakim eller Klasson. Ikke med I dag. Muratovic. Flagget holdes nede. Så her Muratovic. Det muligheten skal komme. Nesten. Men Benjamin Salo, han også hurtig til beins. Patros nede og henter. Nærme. Så Verni bryter foran. Lagt seg ut mot vingen nå, Sander Verni. Det glimrende av Brovina. Fin kule fra Tørnby også. Så det Patros. En solid takling, og det blåses. Og det pekes mot straffemerket. Ut av ingenting, så blåser dommer straffespark. Passning fra Patros. Så det Barami som først på den. Den så grei ut. Gjorde den ikke det da? Da det Barami som skal utfordre Jørgen Jonsen, som har hatt en relativt rolig dag på jobben. Det såpass jevnt nå for lagene bak Vålerenga på tabellen, så det poenget kan vise seg å være gull verdt. Barami. Godt med fart, og så skyter han utenfor!
Han skyter utenfor selveste Simon Barami. Virket veldig selvsikker I tilløpet. Og så det altså par centimeter. Det ville seg ikke for dette Ørnhorten-laget. Og flyten, den fortsetter tilsvarende for vertene. Her da, Verni mot Salo. Nok en glimrende inn treden av midtstopperen. Gjør det altså så enkelt. Så spørs det da, hvordan de kan svare på et bom, en straffebom. Svares igjen. Legge der da. Her det mulig. For en redning, og for en redning igjen. Og så det scoring. Straffespark, det hjelper ikke. Men et innlegg fra Suarez, og så det 1-1. Jørgen Jonsen, han kjemper det han eier og har. Nydelig legg av Suarez. Der ser vi den første redninga. Og den der skulle I kassa den fra Simon Barami. Kan ikke si at det ufortjent heller. Veldig sterkt gjort av Barami. Barami hadde altså straffespark. Cirka 1.30 før. Her da, dommer. Kommer det et nytt spillbytte hos Vålerenga, dagens femte. Det Baji Lov som kommer inn. Ser ut som det Solberg Årstad som har tatt sitt siste spark. Det det ikke. Det var Solberg Årstad som gikk ut. Inn kommer Baji Low. Femte spillebytte altså for I dag Vålerenga. Muratovic kjemper, det der glimrende av Muratovic, legger her da, det nære, nesten så low, for et drømmespark. Viser god hurtighet Muratovic I første omgang der. Så det ikke langt unna at Lov setter den bak Solberg. Tørnby var ikke med I forrige runde. Tørnby ute med karantene. Nesten
Så Fuglem rekker den. Bjørn Horten sitt kast. Innlegg til Ørn Horten, Suarez, bakre stolpe. Får de også frisparket, det Ørn Horten. Vålerenga setter I gang. Melkejord tilbake til Lov, den skummel. Israelsson, han ordner opp. Lange fra Jonsen. Så bryter han Israelsson. Har de en siste mulighet, skuddet. Det I overkant, optimistisk. Svares igjen. Fin kule det der, men han... Rekker foran. Lov, han trekker det helt ned. Bryter de igjen. Høyt I banen, Ørn Horten. Og der nære. Og en klarering fra Levernes. Sønn av tidligere Vålerenga-legende Bjørn Arild Ørni. Levernes. Dødball sterke, Ørn Horten. En Salo og Knudsen. Godt legg. Går over alt og alle. Knudsen rekker ikke nedfallsfruktene. Nytt spillebytte. Denne gangen det Ørn Horten sin tur. Suleiman Elias Ahmed. Som går inn. Og Brovina som går ut.
Krisnes. Sarawi, de går seg nesten fast igjen, Vålerenga. Verni nå, masse plass her nå. Det en fin kule. Flagget, det kommer opp. Det helt, helt på linja. Tilbake til Solberg. Mye rom I dette Ørnhorten-forsvaret nå. Lang passning opp. Israelsson nede og henter. Spiller seg ut. Sarawi. Tar med seg ballen noen meter. Slipper til Lov. En mot en her nå er Lov. Trekker seg enkelt inn. Men så blir det en for mange. Ny mulighet. Nå det Melkejord. Sarau igjen. Ikke gitt opp ennå. Nesten kommer seg helt ned til linja. Det blir også et hjørnespark. Det vi nærmer oss 88 spilte minutter ut på matta her. Vålerenga som nesten har byttet halvparten av laget. Piskes inn, bakre stolpe. Over Israelsson. Som har figurert oftere på rekruttlaget enn på førstelaget denne sesongen. Ikke fått mye tillit fra Ronny Deila. Muligheter. Verni setter ballen rett I føttene på Vedal selv. Ikke langt. Israelsson nå. Prikker den på Lov. Prøver seg på skuddet også. Får avsluttet angrepet. Lagt opp til en skikkelig engadag her fra Vålerengas side. Først rekruttkamp, og så det etterfulgt av en tur til Furuset Forum, hvor Vålerengas ishockeygutter tar imot Sparta. Før kvelden avsluttes med kveldskamp 2030 på samme stadion som vi på nå. Vålerenga mot Stabæk. Bryter Lov. Nesten, så han går hele veien, kaptein Sarawi. Da har vi tre minutter I spilletid. Suleiman Ahmed med fremover. Får ikke kula. Tilbake til Tørnby. Suarez. Ønsker å skyte. Tar med seg Fuglem.
Glem igjen til bekkollega Vedal selv. Vi I overtiden. Fuglem, Suarez. Der da. Keeper ute og holder den trygt og godt. Nok kan si seg fornøyd med et uavgjort resultat her. Vålerenga 2 etter en sesong som har vært helt etter boka. Har Verni sitt noen krefter igjen. Han setter på turbo. Går nesten hele veien. Og får et hjørnespark. Da spørs det om ikke det det siste som skjer da I oppgjøret. Det har vært et Ørn Horten-lag som har vært førende stort sett hele andre omgang. Til og med et straffespark. Det brente bortelaget. Sarawi. Første stolpe. Den går rett ut igjen. Helt inn til keeper. Har litt dårlig tid nå, Solberg. Går rett I retur. Og Sarawi får kula. Det glimrende gjort. Skal du krone dette med en avslutning da? Ja, du får prøve deg på frispark. Suarez tar gledelig det gule kortet for den. Om ikke dette blir det absolutt siste sparket på ballen. Det innbytter Muratovic som får gleden av å avslutte Gilde. Skal de avslutte årets sesong? Med seier på hjemmebane. Muratovic klinker til. En halv meter over. Nesten litt for nære. Og så oppgjøret over. Ørn Horten-spillerne, de ikke fornøyd. Etter å ha hatt stort sett de aller fleste sjanser utover andre omgangen. Mens Vålerenga, de kan avslutte årets sesong med ett poeng på hjemmebane. Før de skal avslutte med bortekamp. Det et Vålerenga-lag som gikk I ledelsen med scoring av vingen Taubo. Cirka 30 minutter spill alene med keeper. Sikker som aldri før. Så var det Ørn Horten sin tur. Straffe. Barami mot Jonsen.